Steinar. Steinar. Du må våkne. Hva er det? Ikke ta på meg, Bjørte. Å faen, tenk på halv tre på natt å være nå. Det er Tore. Tore hvem? Tore tekniker. Tore Sagen, bror din. Ja, men hva er det med Tore? Hva har skjedd? Han sitter utenfor her og spiller munnspill på stubben. Sitter han ute klokka halv tre på natta og spiller munnspill? Ja. På stubben? Ja. Hva faen er han, Odd Nordstoga, eller hva er dette for noe? Han spiller ganske fint. Han spiller helt greit. Kan vi legge oss igjen nå, Bjørte? Vær så snill. Ok, Steina. Natta. Faen er du driver, Bjørte? Flytt den hånda fra innsida av låret mitt. Ja, men jeg fryser på hendene. Steinar, du har så varme lår. Jeg takker og bukker for at jeg har varme lår, men dra den krokete gamle hånda di vekk fra låret mitt nå. Jeg får alltid lov å være med på Tore. Ja, men nå er ikke Tore, Bjørte. Nå sitter han tilfeldigvis ute på stubben og spiller munnspill. Og hva dere driver med når jeg sover, det driter jeg. Bare ikke bland meg inn i deres perverse sexleker. Det gidder jeg ikke. Hold rundt meg, Steinar. Kom hit da, Bjørte. Sånn. Nå legger vi oss å sove. Hva med Tore? Natta.